Nytt år, nye muligheter til å fucke opp min kjære Bamble gård. I'm back. Godt nyttår til dere to. Oi, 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 Doris. Medium stekt. Hva gjorde dere på nyttårsaften da? Jeg ser at, jeg må sjekke at jeg ikke har noe egg her. Jeg ser at du var veldig glad for at du har... Har dere pøka? Igjen? Pass. Jeg skulle aldri ha gitt dere det boblebadet. Ok, vi skal se. Vent da, de her, dere to får ikke vite hva som kommer ut her. Det her har jeg lært. Jeg har ikke plass til flere barn. Da må jeg ta en liten titt her, og så bare mose vi den i veggen der. Nice! Jeg er glad. Hvor er det? Ikke gå fra meg, din høne. Doris! Ja, det er bra du er glad. Det er bra du får deg noe. Det er egentlig sjokkerende nok. Så, nei, det er ikke så stygg faktisk. Det er ganske søtt. Men så stygg type du har! Middagen min. Nei, jeg skal, vet du hva? I år så skal jeg forandre meg. Jeg skal slutte å være den psykopaten jeg er, og kalle alle for dritt hele tiden. Det inkluderer deg, mediumsnekt. Så nye Dennis, nye meg, nye Mikael, skal fra meg i år være en snill gutt. Se der, så flink du er til å danse, medium. Han skal være hyggelig med alle dyra sine, og han skal ikke fornærme noen i det hele tatt. Vet du hva du kan gjøre for ditt nyttårsforsett? Er å trykke liker. Hei, Sussebassen, hvordan går det? Halla. I dag så har jeg store planer for deg, min kjære, kjære hest. Jeg er veldig glad i deg. La meg først sjekke hvordan denne sussebassen ser ut. Ok, grå med hvite prikker. Notert, notert. Beklager, det er så lenge siden jeg har sett deg naken. Sorry at jeg er litt grisete. Men jeg skal i dag lage en statue av deg, sussebassen. Jeg skal hedre deg. Fordi du er min helt, og... Hvis jeg skal bli et nytt og bedre menneske, så må jeg begynne å hedre de jeg er glad i. Da starter jeg med deg. Jeg hadde tenkt å gjøre det på toppen av det fjellet der, men som dere ser, der er det et juletre. La meg fly bort og vise dere. Jeg prøvde å bygge et juletre. Kan diskuteres på hvor fint det ble. Det var et forsøk i hvert fall. Det ble ganske greit på avstand faktisk. Så vi kan ta ned det her. Bare rydde litt opp her. Men ja, det er et, må jo feire litt jul på Bamlegård, så jeg tenkte da slenger vi på et juletre, og så lar vi bare juletreet stå, for det reflekterer meg som person. Så det juletreet her kan bare stå, og så kan jeg kanskje etter hvert bare fjerne pynten. Men akkurat nå så feirer det juletreet her et nytt år også, mens jeg titter utover den vakre gården min, som egentlig ser dritnice ut her oppefra. Men jeg hadde tenkt å ha en statue av sussebassen her, men det ble et tre i stedet for. Her er også sneipen. Sneipen er blitt trevokter, så du kan passe på tresneipen. Det er en ny jobb. Det er på tide at du flytter hjemmefra, så at moren og faren din kan gjøre det samme som mediumstekt og Doris gjør. Så her skal du få lov til å være en liten periode. Jeg ser en gris der borte. Han får du lov til å drepe så mye du bare vil. Ikke si noe til mediumstekt. Ser dere? Se hvor hyggelig jeg er. Det er helt utrolig. Hva har skjedd? Vi lar dette treet stå her, og så skal vi finne ut av hvor vi skal ha denne statuen. Vi kan ikke ha den på toppen der, for det tårnet der skal kanskje bli høyere en dag. Det er jo et lite berg her, da. Altså, på her. Her kan det jo være, her kan jeg jo rette ut litt, og... Her kan vi ha en statue. Akkurat der. Her, hvis vi fjerner litt trær... legg litt jord her, så det ser litt fint ut. Så tror jeg det her kan bli meget nice. Jeg tror rett og slett at vi bare gjør det. Beste måten å løse ting på er rett og slett bare å ta det på sparket. Det har jeg lært. Det har jeg gjort så langt i livet, og så langt så har det gått bra. Vil jeg tørre å poste. Ok, så vi fjerner disse trærne her. Det treet her må også gå vekk, tror jeg. Det jeg lurer på, helt ærlig da, til dere som ser på. Mine kjære dritt... Nei, ikke det. Det kommer litt ut, det kommer litt ut. Mine kjære følgere. Mine tittere. Dere kan gjerne fortelle meg. Jeg merker at jeg har hatt juleferie. Jeg er litt rusende i gamet nå. Men det dere kan gjøre, får høre deres ett nyttårsforsett. Du har. Et av de kan jo også være å være abonnert på kanalen her, men jeg tror jeg alle dere er nå, så det er ikke noe vits å mase lenger. Jeg skal slutte. Selv om drømmen er 200 000 før 2021 er over. Det er mitt forsett faktisk, uten å være snill. Jeg tror det blir mer enn nok plass bare her, jeg, på å få opp en statue av sussebassen. Og det som slår meg nå er at de gretne gamle grubbene her, ja, de er faktisk, det går greit, for de har trær imellom. Ellers så kommer de til å bli veldig pissed når de finner ut at det står en, kommer det en ny statue her. De er jo gretne og gamle. De kommer til å hate det. Går det bra, de gutta? Jeg liker dere, jeg liker dere. Dere er noen sexy beis, noen hingster. Jeg lurer på hvor mange barnebarn den gjengen der har, som de ikke vet om. Eller barn da. Ja, barn og barnebarn, og... Ja,
Løsunger, det var det jeg prøvde å si. Jeg vet ikke hvor jeg har adressert det her og sagt det, men dere har sikkert lagt merke til at det noe nytt i bakgrunnen her. Altså, en ting jo... Herregud, jeg må bare... Det så mye jeg må snakke om når jeg har hatt en liten juleferie. Jeg vet ikke om jeg viser det her på video, men jeg kan jo gjøre det for det. Kan du starte den her? 100k plekk, tusen hjertelig takk for Mikael. Veldig hyggelig, det setter jeg. Jeg setter faktisk oppriktig stor pris på at dere ser på. Og så ser du også her da, at det et helt nytt rom. Og det fordi at jeg har flyttet, rett og slett. Jeg har fått en ny leilighet i Oslo, fremdeles. Med eget kontor, som jeg sitter på nå. Trykk liker! Og abonner, så skal det bli house tour. Som dere ser her, så har jeg lagt inn... jeg har skaffet en god del ull. Og dye, for jeg vet at det må være grå. Så jeg tror jeg er nok til å lage susepassen. Litt usikker. Men her skal jeg ta med etterpå når jeg klar til å begynne å bygge. Men vi kan også legge fra oss det. Trenger ikke... Det så mye ræl her. Midlertidig så tror jeg vi relativt good det her. Det finner jeg veldig fort ut av. Men her et sted å starte på. Jeg tror vi tar ned treet her også. Bare for at jeg ganske sikker på at jeg må ekspandere her. Det finner jeg fort ut av. Men det slår meg selvfølgelig. En ting som slår meg, helt åpenbart selvfølgelig. Jeg kan ikke lage en fucking statue av Sussebassen. Uten at Sussebassen står og ser på og gir meg pes, hat og kritiserer meg. Akkurat som min fremtidige kone sikkert også kommer til å gjøre, på grunn av hva jeg gjør. Gleder meg allerede til å skille meg før jeg har funnet noen å gifte meg med. Det burde jeg kanskje ikke si høyt på YouTube. Har vi noe tau? Ja. Alright, Sussebassen! Min god bit. Hei. Hvordan går det? Hvordan går det, bro? Vet du hva? Kan vi ri deg opp? Kom. Du skal endelig få lov til å gå litt. Jeg beklager at jeg fikk tak i en ting som heter Elytra. Da var du egentlig litt ubrukelig. Du litt som et CD-rom, eller en diskett. Du trenger ikke så mye lenger. Faen, jeg må være litt hyggelig her. Men, du har din charm, Sussebassen. Og innerst inne... Så vil jeg alltid være glad i deg, uansett hva. Selv om det blir narkis en dag, fordi at ingen bryr seg lenger. Jo, alle bryr seg! Ikke tenk på det. Ok, vi parkerer Sussebassen her. Sussebassen skal få lov til å stå titte litt. Du skal få lov til å stå akkurat her, Sussebassen. Her skal du få lov til å stå. Og se hva jeg lager dedikert til deg. Jeg må faktisk ta deg armoren. Fordi jeg må se på hvordan du ser ut naken, ditt sexy beist. Ja, spis grass! Det til deg! Kos deg med det, mens jeg nå... kommer til å slite med å bygge de greiene her. Så, Sussebassen ser sånn her ut. Veldig sexy og søt, det må jeg si. Herregud, den jo egentlig, så kan vi bare lage en blokk for blokk her. Altså, jeg kan være så slu. Det 4 ganger 4. Men da må jeg ha for... Åh, det blir jo helt... Skal jeg gjøre det? Skal jeg bare recreate deg, Sussebassen, akkurat sånn det ser ut? Men... Det blir litt, jeg orker ikke å lage 4 forskjellige gråfarger. Og du må stå stille, jeg prøver å se på deg, jeg prøver å studere deg. Kanskje jeg skal gjøre det, vi lager Sussebassen. Stå stille, blokk for blokk. Så det 4, 2, ok, og Sussebassen skal stå utover her. Jeg kjører grå og hvit, det blir ikke like detaljert, Sussebassen. Så kjører vi sort, og så skal vi også ha på en sela og sånn da. Så blir det grått, og så blir det hvitt, og så blir det brunt, og så blir det sort på øyet. Ja. Og nesebor. Ok. Så da har vi har nok sorte, det ikke noe stress. Hvordan har man laget... det sånn her, tror du? Sånn. Grey dye. Hvis jeg gjør det en gang til da, får jeg lysere dye da. Så vi kan kjøre to farger her. Vi kan kjøre mørkgrå. Ok, jeg teller 1, 2, fuck det, 4 gråfarger da. Tenke, ok. Det blir jækla mye da. Ok, det vi gjør er at vi kjører grey dye på alt, utenom det som er liksom... Og så kjører vi light grey der, og så kjører vi hvit der. Så det blir 3 farger. Det er forholdelsesbassen. Jeg er ikke et Minecraft-geni. Og da har vi da 4 ganger 4 og 2 imellom. Så kjører vi på... 1, 2, 3, 4. 4 ganger... Herregud, det blir jo gigantisk. Og så 2 imellom. 1, 2, 3... Herregud, Sussebassen kommer til å bli gigantisk. Fy faen, jeg har blitt monster!
Det blir monsterdig. Ok, og så kan vi telle oppover her. En, kan du stå stille, bro? Jeg jobber her. En, to, tre. Ok, vi jobber opp her. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte. Ti opp, ti opp. Jeg bare teller en gang til. Jeg tror jeg kom på ti der. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ti. Nei, nå kom han på elve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 opp er det, ok. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nesten her kommer til å bli gigantisk. Jeg har ikke nok wool for det her, Sussebassen. Vet du hva vi må gjøre? Vi må, de sauene der, de må pares. Jeg må skaffe to grå sauer. Og så må jeg parre de herfra til månen. Oi, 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 her må sauene, de må offre seg for en god sak, som er Sussebassen. Åh, det her kommer aldri til å gå bra. Det kommer til å bli en gigantisk hest, det kommer til å bli helt sinnssykt. Jeg må bare skaffe litt ting for å lage, jeg må lage en liten sauegård igjen nå. Så må jeg farge to sauer grå, og så må jeg parre de. Jeg prøver ikke å ødelegge det her, men jeg trenger bare så mye. Jeg trenger, hva er wheat på norsk? Er det hvete? Men det er ikke så nøye, jeg må bare ha mer av det. Sånn, og så må vi plante det om igjen. Med seeds. Da er vi 54, det er en god start, men det her kommer opp igjen. Åh, takk for en achievement jeg sikkert fikk for 40 episoder siden. Forbanna drittspill. Jeg er fremdeles pissed på dere resatte hele greia. Minecraft. Ok, sånn. Da, og så har vi da det vi har til... skal vi se. Og så har vi da oak fence og spruce fence. Og vi har nok wheat til å pare litt i hvert fall. Så må to av sauene her, beklager Ulladot, Dimitri! Vent litt nå. De her må dø. Jeg trenger insekter. Sorry, dere må offre dere også. Det er mange dyr som dør på Sussebassen her nå, men sånn er det i et diktatur som det Bamlegård er. Kom her, kom her. Takk, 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 takk. Hvor ble den insekten der? Ja, det går bra. Ok, Dimitri! Jeg trenger to sauer. Jeg trenger en ull og en dot. Det er på tide at dere offrer dere for skåden, gutta. Kan vi prøve å klippe så mange som mulig mens vi er i gang her, da? Ja, det var det som holdt. Ok, ull og dot. Du ull og du... Det er en ull og en dot. Ok, si ha det til vennene deres. You gotta go. Men det var at dere skal få lov til å komme tilbake, men barna deres må dø. Det er tradisjon, det nå. Oi, sånn. Alright, sånn. Da er jo dere to. Kom her, kom her. Vi trenger å reprodusere dere. Men jeg vil at alle sauene mine skal ha hvit ull, fordi da kan dere som starte fra scratch. Så kan de her to må dø. Dere må bli gamle og grå. Akkurat som det jeg er. Jeg blir 31 i år. Fuck meg. Fuck livet mitt. Kom. Prøv å ikke ødelegge for mye på veien her. Jeg har jobbet veldig hardt med gården her. Du skal ikke inn i blomst! Fuck. Hvorfor gikk du inn der? Dot! Oh my god. Kom her. Kom her. Sånn. Jeg har ryddet opp i blomsterhagen. Den har jeg jobbet hardt med. Den skal ikke du ødelegge. Du skal opp her. Dere har blitt valgt til å bli pinnekjøtt. Til neste jul, faktisk. Så det er faktisk en ære det dere skal få lov til å være med på nå. Og ikke bare det. Dere skal også provide meg med veldig mye ull. For det kommer jeg til å trenge. For som dere kan se når vi går bort her. Det der er ett av beina til Sussebassen. Dette kan fort bli et prosjekt. Inn her, inn her. Ja, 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 ja. Inn her! Åh, det er egentlig ganske bra at dere er feite. Det setter jeg pris på. Sånn. Og så må vi farge de grå først. Det må jeg ikke glemme. For hvis jeg farger de her nå grå med min grey dye, så betyr det at de får grå barn, håper jeg. Trist og grå barn. Nå er du grå. Nå er du grå. Sånn! Lag noen barn! Kjør! Årets første barn. Oi, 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 det funket! Veldig bra, veldig bra. Da er det bare å vokse opp, og så skal vi lage mer. Finnes ikke noe incest her, nei. Takk, takk, også deg. Hæ? Det er jo ull på han nå! Eller henne, jeg vet ikke, hen! Det er ull på hen nå! Goddammit, oh, allerede, jeg liker det. Alright, jeg kommer tilbake når dere er klare for mer. Jeg bare lader opp kanonene, her skal det skytes. 2,5 stack, det blir å holde til... Ja. Hva blir det da?
Kanskje beina. Ok, skal vi prøve å klare å telle her da. Det var en dårlig side å telle på. Åh, synes passen her blir vanskelig. Ok, jeg må bare telle, og jeg må se på stor du er. Stå stille da, en hest. Sussebassen, dette er en gave til deg, så hvis du bare er litt samarbeidsvillig nå, så kan jeg finne ut av hvor lang du er! Det høres feil ut. Ok, jeg går og legger meg når jeg kommer tilbake i morgen, så skal vi finne ut av hvor stor du er. Hørtes også feil ut. Kanskje jeg bare skal ta med en seng, altså. Har ikke en seng liggende sånn? Ja, jo. Halla toast. 13 er der. Ja, ok, så det er 13. 13 imellom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok. Da har vi klart den delen. Og så var det 10 opp på hver sin side. Herregud, for en gigantisk beist det her kommer til å bli. Nesten plass. Det er ikke dårlig. Ok, det her kan vi fikse etterpå. Bare ekspandere litt her nå, og så fikser vi resten etterpå. Sånn! Åh, vi har fått til beina. Det tok jo bare 100 år. Har vi noen lykter? Jeg må ha lys inni her, og så kommer vi til å spåne en milliard med monstre. Inni der, jeg er ikke så giret på det. Der var det en zombie faktisk. What the fuck? Sånn. Åh, de har vokst opp. Dette liker jeg å se. Alright. Vi må ha mer. Først skal ulle deres. Så kan jo to av dere parre. Kjør på, kjør på. Ai, ja, dere er en familie, sånn er det. Så der på Bamlegård fikk vi en ny en nå. Se der, vet du. Da har vi fire. Det kommer bare til å ekspandere og ekspandere det greiene der. Men jeg må nesten til, altså. Skal vi ha nok ull til prosjektet her. Jeg har så vidt begynt. Jeg har bare laget skjelettet så langt. Da kan vi lage... Det var 10 år på år, var det ikke det? Jo, det var det. Altså, Sussebassen, hvis ikke du er fornøyd med det beiste jeg lager til deg nå, så vet ikke jeg, ass. Dette er alt for stort. Dette er ikke bra for egoet ditt, men det kommer til å bli dritfett. Jeg kan også, hvis jeg vil, legge på detaljer. Men da, har du... Du har jo selvfølgelig hvite flekker på bein nå. Det fikser vi etterpå, vet du hva? Akkurat det der, det går jeg og gjør etterpå. Jeg bare lager skjelettet, og så... Kan jeg smude inn etterpå og legge på detaljer. Det er som å lage leire, er ikke det det? Først lager du bare som formen og basen, og så går man inn med de små verktøyene etterpå, og gjør det megasmud. Ok, jeg er litt redd for at jeg tar en stack alene bare og tar ett bein. Det kan jeg ikke ha det engang, så... Dere må parre kjappere! Jeg trenger mer sauer, jeg trenger mange sauer. Åh, kan dere ligge mer? Please, ligg! Må jeg hente flere sauer? Jeg må gjøre det. Er det noen sauer veldig i nærheten her? Jeg trenger flere sauer. Er det noen sauer her? Fuck. En eller to sauer til hadde vært helt perfekt. Det er en ulv. Du skal ikke i nærheten av sauene mine. Det er sikkert. Er det noen sauer i området her? Faen, jeg har hørt rykter, vet du. De skjønner at de kommer til å bli pinnekjøtt. Ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra. Ai, jeg trenger mer sauer! Er det noen sauer her? Nei. Jeg vet at jeg har sauer langt borti savannen her, da. Der pleier det vanligvis å være sauer, i hvert fall. Så hvis vi ikke, jeg vet hva, for at det her skal gå litt kjappere, så må jeg hente enda flere sauer. Åh, der er det en sau! Nice! Skal vi ekspandere her, så må vi hente masse sauer. Slik at det her skjer langt kjappere. Du skal være med. Hei, hei, sau. Det er flere. Jeg så en til i hvert fall. Det er to til. Det er en forbedring. To til som kan pare der. Ok, veldig bra. Har du noen kompiser? Veninner? Klassekamerater? Kollegaer? Jeg vet ikke. Jeg gir blanke F. Jeg trenger flere sauer. Nei, to til. Ja, det er en forbedring. Dere skal få lov til å bare bli grå med en gang. Sånn. Sånn. Jeg tror da jeg blir ferdig med statuen til Sussebassen, i stedet for å drepe sauene, så skal de inn i magen til Sussebassen, for Sussebassen har blitt kannibal. Så inni statuen av Sussebassen, som vi kan begynne å se, er det det jeg ser der? Det tåler, herregud, Sussebassen kommer til å bli så stor. Sånn kommer Sussebassen til å bli, det der er det ene beinet. Ja, kom da, gutta. I need your stuff. Vi holder tempo oppe, ja, veldig bra. Dere skal opp på fjellet her, og hvis du holder deg under... Nei! Bra. Se, jeg tar vare på det, vet du. Takk for ull. Hva? Er ikke du glad for det? Jeg redder akkurat livet ditt, bro. Jeg må ha
Nei, opps, sorry. Skulle egentlig bare klippe deg. Det var ikke meningen, det var ikke meningen. Sorry, sorry, sorry. Jeg litt kjapp i avtrekkeren. Jeg prøver å bli en bedre person. Jeg jobber med saken, men dyremishandling, det bare ligger i blodet mitt. Det som problemet her. Så jeg må bare kjempe vekk den urgen jeg har for å slå dyrene. En dag så kommer noen til å komme på døra mi. Hello! Nå begynner det å bli en fin gjeng her. Det liker vi. Kommer dere opp her, eller? Der vet du. Og så må vi gjøre sånn. Jeg må ha mer ull. Takk, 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 takk. Oi, oi, oi. Se hva Ulla Dott har gjort der da. De jobber på spreng. Og så er det bare å begynne å parre. Kjør på! Woo! Der ja, alle sammen. Oi, oi, oi. En ny liten gjeng. Nå begynner det å bli bra med sauer her. Ja, nei, dere får mer mat når kidsa vokser opp. Og dere lager meg ull. Lag ull. Sånn, ja. Har dere vokst opp? Har dere vokst opp? Hvorfor har dere ikke vokst opp enda? Faen. Vi kan gjøre... Det ga meg jo 9... 11 har jeg nå, det er jo ikke optimalt. Kan dere vokse opp, eller? Oh my god, drittunger. En av de har vokst opp! Hva har skjedd med resten her da? Trenger at alle vokser opp. Eller en til må vokse opp, så kan jeg begynne å pare igjen. Kan en av dere vokse opp? Please, vokse opp, vokse opp, vokse opp, vokse opp, vokse opp! Bli voksen da. Bli voksen, bro. Jeg må sikkert gjøre det her i en time, ja, bare for å liksom få nok ullproduksjon her. Det må gå i et heidundrans tempo. Så her er det bare å kjøre på. Da har jeg bare sittet i rolig 2 timer og jobbet hardt, og som dere kan se, jeg er nå på toppen av sussebassen. Jeg har laget leireversjonen, og så tror jeg må pynte den neste gang, fordi det her var mye arbeid. Dere kan jo se nedover her, og da kan dere skjønne hvor mye ull det er her, og jeg kan også vise dere hvordan jeg har fått tak i den ullen. Den gjengen der som jeg har parret og klippet og hoiet, og jobba på spreng. Ok. Jeg har ikke sett hvordan sussebassen ser ut selv, så jeg veldig spent. Jeg har prøvd så godt jeg kan å få den til å bli riktig. Jeg innså én ting, la oss gå til sussebassen. At han er jo... Han er jo skrått. Så jeg får ikke gjort den helt 100% riktig. Så jeg måtte gjøre en litt annen løsning når jeg kommer til hodet. Jeg kan vise halen først da. Halen prøvde jeg litt sånn på skrå, det ble ok. Nå skal vi se på resten av sussebassen her. Åh, jeg veldig spent. Jeg vet ikke hvordan den ser ut. Please, please vær bra, please vær bra, please vær bra, please vær bra, please vær bra. Det er som å gå på blind date med en du ikke vet hvordan hun ser ut på bildene. Du vet ingenting, du bare please, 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 se bra ut, se bra ut, se bra ut. Boom! Ja, ja. Ja, ja. Det er jo sussebassen da. Det ser litt ut som en kamel, for å være helt ærlig, men kanskje når vi får på en sal der, og så skal han litt hår bak der også. Kanskje. Du kan se sussebassen ned der også. Oh. Var det 2 timer verdt? Jeg vet ikke. Oh. Håper du likte videoen. Vil du se flere videoer, trykk akkurat der. Det er en snasen video til deg. Takk for at du så på. Ha det bra. Nå skal jeg gå og gråte.